Kanskje det er sånn fart som det er. Ja, ja. Og du tråkker som faen forbi, vet du. Så rullet jeg, og så kommer køkene dere på, da. Ta det, Våke! Det var jævlig gøy. Grøpene har vi tålt. Jeg vet ikke. Ok, Johannes. Det var svart, det der. Det var ikke vi på en vent, så var det faen, du hylte meg, han vet det. Jeg trodde han var på vei rett ut foran traileren. Ja.